i hålet sitt og gotta seg og lo. La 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 la. Av han første der, han er kjøpet. Han må de ha meg. Ja, hun er sikkert dårlig. Jo, fordi vi gav opereksjon i dag, jeg fant, vet du hva? Som jeg har jo nevnt dette her med barnebarn, jeg fant en sånn god gammeldags rockering, det finner du ikke nå. Sånn i bambu. Du rocker han, vet du. Nå begynte det å bli heftig. Det er ikke rockering, ja. Det er vår opereksjon i dag. Stisk innsatt av dette laget her. Hansen, de fortjener en kjempeapplaus!